Nå skal jeg se traileren til A Nightmare on Elm Street. Og den har 18-årsgrense i Norge. I Danmark og Finland så har den sånn 15-årsgrense. Så. Vi kan bestemme etter vi har sett filmen om noen få minutter. Vi har store forhåpninger til denne filmen. Ja. Den handler om en kis som går inn i drømmene til folk, og så er det noen som dør, og da forstår de at det som skjer i drømmene, det skjer i virkeligheten også. Hate barn. Barn i skrekkfilmer er noe av det verste. Og de bruker det i hver eneste gang. Ja, og så barn som synger sånne sanger, som helt sånn sakte. Det er det verste jeg vet. Det er så skummelt. Det ser i hvert fall ut som det skjer ganske mye mer i denne filmen. Tror jeg også. Kanskje ikke så skru. Toppe The Ring. 18-årsgrense altså i Norge. Du får bestemme selv. Mye skriking og mye kutting med de flotte hendene hans. Ja. Stay tuned for more information. Eller liksom innenfor et skap eller noe, for jeg føler at jeg er ute. Du liker ikke at filmer noen steder i skapet. Nei! Å, fy faen!